En av de største gledene er jo det å kunne spille sammen, Roger. Og nå har jo jeg satt opp et, forhåpentligvis, et suksesssystem. Og hvis du er med på spillet, så vil jo selvfølgelig du ha noe å følge med på, er det ikke slik? Jo, og der har Joker-systemet en veldig god mulighet til å sende et system til en kamerat, så han kan få følge med på systemet selv om han ikke har betalt for full versjon av Joker-systemet. Da skal jeg vise dere hvordan dette her gjøres når du er inne som administrator da, og har satt opp systemet. Vi klikker her under Espens Joker-system, og så trykker vi her det står del spillet ditt. Da vil du få opp en link. Denne tar du da og trykker på her, kopier link. Da er jo linken da kopiert. Den kan jeg da velge å sende til Roger på SMS, eller via Messenger som mange bruker i dag, eller WhatsApp. Alle flater kan du sende linken da til kompisen din. Jeg tar og limer inn den i en egen flik her, og da vil systemet komme opp her, selv om du ikke abonnerer på Joker-systemet. Hvis du har lyst til å ha denne systemfila over som en PDF-fil, så trykker du her på oversikt, velger så åpne PDF, så kommer Joker-systemet opp her med de kravene som er på systemet. Og da, Roger, da har du jo litt spenning du også, gjennom at du kan følge systemet utover kvelden. Det er veldig viktig.